droppet å dra på den restauranten, da ville aldri dette skjedd. De første snølagene hadde kommet, og det var så glatt. Dette hadde aldri vært noe problem før, men denne kvelden mistet jeg kontrollen. Jeg mistet kontrollen over bilen, og vi endte opp i fjellveggen. Dødsfall inntraff 23.59, 26. oktober. Jeg ville gjort hva som helst for å få tilbake de siste 24 timene, men det går ikke. Dette er realiteten. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye.